Vær så god, Halvard Witzøe. Takk, takk. Det er veldig kult å få gjort filmen her som en sånn... Ja, laget av en veldig fin familie. En sånn filmfamilie. Folk er skeptiske til dem som er annerledes. Du er annerledes. Helvete, spannhaug! Vi var veldig mange som la hardt arbeid i filmen her. Det synes jeg vises. Vi har tøyd den strikken på både tid og penger og puttet inn i filmen. Det er ikke spart på noe. Skal vi sprenge om? Det skjer jo ingenting. Nei! Så var det! Skal vi si noe mer? Nei, jeg vil bare ønske dere en god, fornøyelig kinoopplevelse. Så håper dere, hvis dere liker en, så spre det til folk. Hvis dere ikke liker en, ikke spre det at dere ikke liker en. Neida, si det også, for å være ærlig. Tusen hjertelig takk for at du kom til Oppdal. Takk for at jeg fikk komme. Traffe? Ja, for faen! Bra!